Komikeren Louis C.K. mener altså at optimisme idiotisk. Jeg tror det mange som tenker på samme måte, men jeg usikker på om det riktig. Kanskje det pessimistene som idiotene. I dagens episode skal jeg innlede med en tenker som påstår at det grunn til en viss optimisme. Han heter Steven Pinker, og han mener at det går ganske godt på flere områder her på planeten. Steven Pinker har skrevet flere bøker om tingenes tilstand, og han påstår altså at verden har det bedre enn man kanskje skulle tro. I boken Enlightenment Now viser han oss hvordan vi beheftet med en såkalt negativitetsbias eller tankefeil. Det vil si at vi i langt større grad legger merke til og henger oss opp i alt som negativt og potensielt sett farlig. Det har en overlevelsesverdi å være oppmerksom på trusler, men det kan også gi oss et unødvendig pessimistisk livssyn. Innledningen til dagens episode baserer jeg på boka til Steven Pinker. Han begynner med å fortelle oss at nyhetene kjemper om vår oppmerksomhet, og da det lurt å ha overskrifter som til en viss grad spiller på trusler og farer. Derfor nyhetsbildet preget av en slags krisemaksimering. Det ikke slik at det som kommer i norske nyheter ikke stemmer, men bildet som tegnes opp gir uforholdsmessig stor plass til alt som går galt, og det betyr at vi i mindre grad blir oppmerksomme på alt det som positivt. Ifølge Pinker lever vi i en tid som bedre enn alt som har passert før oss i historien. Det vil altså si at nyhetene gir oss et litt skjevt bilde av tingenes tilstand. Hvis vi ser på parametre som vold, sult og fattigdom på verdensbasis, dette fenomener som redusert dramatisk i omfang, mens levealder og menneskers tilfredshet og graden av lykke på sitt høyeste noensinne. Miljøet sliter, og det må vi ikke overse, men selv med henblikk på miljøvern har det skjedd positive ting de siste 20 årene. I løpet av de siste 20 årene har vi redusert forurensningen ganske mye. Så i stedet for panikk og fortvilelse det grunn til en viss grad av optimisme dersom utviklingen går i samme retning som den har gjort i senere tid.